Ja, du må vel føle deg ganske innestengt. Ja, dette er et typisk fengselsrekkverk. Grunnen til at vi har dette rekkverket her er egentlig for å prøve å appellere litt næringsmiddelindustrien. Slik at et syrefast rekkverk, det er rekkverket man må ha for å, med tanke på hygiene, renslighet og sånne type ting. Men det er ikke det vi selger mest av. Det er kun for å vise hva vi kan. Vi er en produksjonsbedrift som har maskiner og utstyr til å produsere det aller meste i syrefast ål. Da hovedsakelig rekkverkstolper. Det er det vi driver mest med. Og da går det mye glass? Veldig mye glass. Vi selger vel rundt nesten 100 tonn i år med glass, tror jeg. Og make det helt feil. Og det blir stadig mer. Hvorfor begynte du med dette da? Det var for å finne på noe annet. Jeg synes det å drive som byggmester, det ble mye papir. Veldig mye jobbing på kveldene, og jeg følte jeg ikke fikk betalt for de timene. Så da skiftet jeg beite og startet med rekkverk. Og nå er dere 8 mann, og gjør det bra, eller? Ja, jeg tror vi gjør det ganske bra. Vi havner nok på en omsetning på over 14 millioner i år. Og forhåpentligvis så er det over 1 million i overskudd, sånn som ting ser ut nå. Lønn for streve, heter det? Det er helt riktig, det er lønn for streve. Det skulle bare mangle. Jeg får ikke ros de ansatte jeg har nok. Det er de som gjør at vi tjener penger. Hvem er kundene dine? Hovedsakelig entreprenører. Vi har fått et veldig godt forhold til både Betonmast og Peab, og får lov å være med og regne på veldig mye jobber der. Og vi har akkurat nå levert rekkverk til Europas største sjøsenter i regi av redningsselskapet, som er årets prestigeprosjekt for oss. Veldig mye spesiallaget rekkverk og en veldig kul utfordring, men jeg tror vi har klart å levere bra der. Vi selger jo rekkverk til selvmontering over hele landet, der vi prefabrikerer alt og leverer med tegninger, slik at kunden kun tar monteringen selv og slipper å bruke tid på å finne ut hvordan han skal gjøre det. Det har vi allerede gjort på forhånd. Trives du som liten aktør blant de mange store? Ja, absolutt. Jeg tror det er et konkurransefortrinn veldig ofte, spesielt i et så prispresset marked som vi er i nå, at vi har muligheten til å fire de siste prosentene som gjør at vi får jobben. Slik at vi har ikke noe ønske om oss å bli kjempesvære. Jeg tror 10 mann, der kommer jeg nok til å si stopp, hvertfall for et par år, og så får vi se hvordan veien blir videre. Lykke til. Tusen takk.